Takk, president. I vår ble vårt representantforslag om et eget grønt luftfartsprogram nedstemt av Senterpartiet, Arbeiderpartiet og SV. Mange av de 15 høringsinstansene til vårt forslag påpekte at vi har et lite vindu med muligheter for norsk næringsliv og for å tiltrekke oss utviklere av grønn luftfart. Mitt spørsmål til ministeren er: hvilke tiltak gjør regjeringen for å motivere til utviklingen av grønn luftfart? Statsråd Nygård. Vi vil om relativt kort tid legge fram vårt forslag til luftfartsmelding, en strategi, og der vi vil synliggjøre hvordan vi skal bidra på det området som handler om miljømessig bærekraft. Og der vil våre tiltak komme, og det blir rikelig anledning til å debattere og vurdere de når de kommer. Takk, president. Vi venter med spenning på luftfartssatsingen, eller luftfartsstrategien. Det er varslet at strategien skal ha et eget kapittel om grønn luftfart, og i dag så koster jo biodrivstoff ca. 3 ganger så mye som fossilt drivstoff. Hvilke tiltak kan vi vente fra regjeringen for å få ned prisen på biodrivstoff, eller for å gjøre det mer attraktivt for flyselskapene å bruke det? Statsråd Nygård. Ja, nå har vi jo allerede innblandingskrav i Norge. Vi vil selvfølgelig vurdere om vi skal gjøre endringer i disse kravene. Det pågår et arbeid som ble nevnt i salen her. Jeg lurer på om ikke det var representanten selv som nevnte dette arbeidet som pågår i EU med dette direktivet som handler om innblandingskrav der. Det er jo viktig at vi koordinerer oss mot EU, sånn at vi lager et regelverk som harmoniserer. Men det er klart, innblandingskrav som vil øke etterspørselen etter biodrivstoff, og så også se på hvordan vi håndterer det i norsk sammenheng, kan jo bidra til større etterspørsel og dermed også grunnlag for mer verdiskaping i Norge. Larsen. Takk, president. Et økt innblandingskrav er jo i utgangspunktet positivt. Så fremt det er et internasjonalt innblandingskrav, hvis det skal være et særnorsk krav, så vil det føre til at flyselskapene tar med seg drivstoff fra utlandet til Norge, og da vil vinninga gå opp i spinninga. Ser statsråden for seg at Norge vil ha egne særregler fremover, eller vil vi følge EU? Ja, akkurat nå så har vi jo for så vidt et innblandingskrav som er litt annerledes enn andre land, så vi ligger jo på en måte i forkant på det. Men jeg er enig i at vi må forsøke å gjøre det på en måte som i hvert fall unngår at det som representanten peker på finner sted. Det er nemlig at vi får en slags karbonlekkasje, at vi får effekter som forskyver hvor man henter drivstoffen. Det er vi strengt tatt ikke da tjent med.